Bosma, og jeg har sammen med Vanessa Basalovri. Og vi representerer sammen med noen andre som er her også, Det gylne rosenkorset. Også vi holder ofte en kort introduksjon, men det er mange som kan nesten drømme den, eller er så kjent med det. Så vi vil holde det veldig kort ved å si essensen det dreier seg rundt. Så Det gylne rosenkorset er en organisasjon av mennesker som følger dette levende indre aspektet som ligger inni oss alle, som bare vet spontant og intuitivt hva det retteste, enkleste, mest opprinnelige, det mest fornuftige, hva det er. Og det er en kunnskap som er grunnlagt på kjærlighet. Så vi følger dette indre lyset. Og hvis vi gjør det sammen, som vi gjør det, da mottar vi en enorm styrke for å se våre egne veier klarere. Også for å hjelpe på en måte andre ved å gå en indre prosess. Så vi vil egentlig si først og fremst at det finnes ingen mestre her. Vi snakker om en indre mester som ligger i hjertet, og som vi håper dere kan også gjenkjenne selv. Så i kveld har vi valgt å utforske en dyp sannhet som preger alle aspekter av vår eksistens. Og da snakker vi om den spirituelle veven. Og i forberedelser kommer jeg over en veldig fin sitat av en viss mann i vår tid som kalt Manly P. Hall. Og han sa det på en veldig vakker måte som jeg tenkte å begynne med nå i kveld. Han sa: "Mennesket er et mikrokosmos, eller en liten verden som inneholder essensen av alt som eksisterer." Og fordi han inneholder essensen av alle stjerner og planeter under himmelhvelvet, av jorden og av alle elementene, er mennesket også del av deres kvintessens. Så vi mennesker er også kvintessensen til alle stjerner, alle elementer og alt som eksisterer, sier han. Ellers for å si det annerledes, vi bærer en stjernehimmel i oss, og stjernehimmelen bærer oss i seg også. Så det er en indre forbindelse mellom oss og alt som eksisterer. Og Jan van Eikenborg, en av de grunnleggende av Det gylne rosenkorset, beskrev det åndelige veven som en universell kjede av all eksistens. Og da påpekte han at hver forbindelse i denne kjeden er en hellig forbindelse. Alt som er forbundet i en hellig substans. Og nå, i dette møtet, ønsker vi å ta dere med på en reise for å utforske denne kvintessensen som forbinder alt. Så vi snakker nå om noe som ligger helt utenfor vår forståelse, men vi håper å vise noe av dette. Vi ønsker å se på denne veven som forener kosmos, naturen og menneskeheten i en harmonisk dans, som hinduismen refererer til Shivas dans. Grunnen for at vi har valgt dette temaet er fordi når vi klarer å se sammenkoblingen av alt liv, da er en konsekvens av dette at det uunngåelig leder oss mot en åndelig oppvåkning. Dette skjer spontant, ettersom denne sammenkoblingen vi snakker om, er hellig. Så vi forbinder oss med en hellig substans når vi allerede snakker om det. Og derfor ønsker vi også å påpeke at denne sammenkoblingen ikke bare er et konsept,
Men een grundlegende realiteit som ligger bak alt ting, som knyter alle ting sammen til en enhet. Vi kan se denne realiteten som en tråd i livets kosmiske bildevev. Og hvis vi tenker på oss selv, da kan vi se oss selv som at vi har vår egen plass i bildevevet. Og i det gyllene Rosa Korsets åndeskole snakker vi veldig ofte om åndsgnistatomet, og da snakker vi om den guddommelige essensen som ligger sentralt i oss. Denne essensen, sier vi, ligger der for å minne oss om vår opprinnelse, mens den peker samtidig mot vår endelige skjebne, som er en frigjøring fra livets hjul. Vi kan si at denne guddommelige essensen, denne essensen som vi har til felles, ligger i oss som et vitnesbyrd om vår mest naturlige tilstand. Så det, vi er vitner av denne tilstanden, mens den tilstand er samtidig et kompass som peker mot vårt åndelige mål, som er samme, ja, er laget av samme universelle substansen. Så vi bærer en ild i oss, og denne ilden forbinder seg med den sentrale ilden. Så den indre solen, vår guddommelige essens, er ikke bare en passiv tilstedeværelse, men en aktiv og en dynamisk kraft som varmer og vekker oss til en eksistens som er en del av en høyere virkelighet. Av en ny, for oss, for vår perspektiv, en ny virkelighet. Så denne kvintessensen, eller den hellige forbindelse, er en bru mellom det evige og det uendelige. Det er en bru mellom det timelige og det evige. Så det er på en måte portal som forbinder det evige med det timelige. Og gjennom denne indre solen, eller denne portalen som vi bærer inn i oss, gjennom den guddommelige essensen, kan vi innse at vi selv som personer er ikke isolerte enheter, men at vi er integrerte deler av et enormt levende, pustende og bevegende univers. Og den viser oss at vi er i essens deltagere i en kosmisk dans, og at vi personlig og kollektivt bidrar til universets utfoldelse, fordi vi bærer universet og alt som finnes i den inni oss, mens universet bærer oss og alt annet inni seg. Og når vi er bevist på denne universelle forbindelsen, påbegynner vi automatisk en transformativ reise. Vi klarer ikke engang å unngå det, fordi bevisstheten våkner, da begynner vi å se ting på en helt annen måte. Og hva er spesielt er at denne reisen, da ikke handler lenger om en personlig oppvåkning. Fordi mange av oss begynner reisen fordi vi mener at vi må ha en personlig oppvåkning. Men vi finner gjennom denne reisen den originale kreative, det originale kreative stedet som ligger i en kollektiv bevissthetsutvikling. Så vi er alle del av en stor kollektiv bevissthetsutvikling, som er da også en del av dette universelle mønstret. Så hver skritt vi tar mot åndelig oppvåkning
Lufte nemlig ikke bare vårt egen wesen in i et nytt liv, men vi hjelper på denne måten å heve hele eksistensen, hele menneskeheten, til en fornyelse som fundamentalt. Dermed fungerer denne levende åndelige ilden i oss som en søkelys, et søkelys som lyser opp vår vei mot en større forståelse. Den lyser opp til en dypere medfølelse og mot en ny bevissthet som ser at vi er én med alt som eksisterer. Og i dette lyset klarer vi ikke å se oss selv noe lenger som separate vesener, men på en måte som strålende tråder i et universeel bildeweef, som er weft sammen på en universeel renning, som holder alt som existerer sammen. Og denne weven er ikke het concept, men noe som vi kan lære og finne overalt. Og fordi at det finnes overalt, det betyr også at vi finner det i filosofi og vitenskap og i natur. Så vi ønsker også å vise litt hva for eksempel vitenskap og filosofi har å si om den spirituelle veven. Også når vi tenker på dette temaet, da kan vi begynne med noe som heter The Global Consciousness Project. The Global Consciousness Project er et vitenskapelig initiativ som prøver å bevise en universell samenkobling i menneskets bevissthet. Man kan egentlig si menneskehetens bevissthet. De har målt at under betydelige globale hendelser det finnes mønstre som kommer opp i visse måleinstrumenter som viser som avviker fra det normale. Den får med store hendelser plutselig en veldig stor bølge av impulser som viser at menneskeheten er i veldig stor emosjonell aktivitet. Og det er noe som tyder på en kollektiv menneskelig psyke som reagerer samstemt på en øyeblikk som er av veldig dyp betydning. Og dette er ikke bare en tilfeldighet, men en global samkobling av tanker og følelser. Også hvis vi ser på kulturell og historisk område, så kan vi se også at det har vært en god del samfunnsnormer og verdier som har endret seg samtidig, og mange oppfinnelser som har kommet egentlig samtidig i forskjellige kulturer. Og gjennom dette kan vi se en kollektiv evolusjon i menneskelig bevissthet. Også dette mønstret gjentar seg gjennom historien og vitner om de usynlige bånder som knytter menneskelige erfaringer sammen over tid og rom. Nei, det går ikke det heller, så. Så. Også i filosofi finnes det også antydninger av den samme lære eller det samme prinsippet. For eksempel i de filosofiske refleksjoner av tenkende som Parmenides og Spinoza finner vi ideer som viser at universet er en enhetlig enhet. For eksempel filosofen Spinoza, han filosoferte at det finnes en uendelig substans som er grunnleggende årsak til alle ting. Og han har også en annen påstand, og det er at den høyeste formen for forståelse kan bli funnet i en forening
mellom zin og natur. Og det er noe som resonerer veldig sterkt med oss også. Og så noe annet som viser på den enheten, på den forbindelse mellom allting, er klarer vi å finne for eksempel i kvanteteorien. Kvanteteorien har fenomener som kvantesammenfiltring og superposisjon. Disse er teorier som antyder at det finnes et underliggende teppe av eksistens, hvor alt er sammenkoblet, som et nett som ligger bak alt. Og denne teorien viser at våre handlinger her har en effekt overalt. Og hvis vi går dypt inn i det, da kan vi se at implikasjonene av dette er uendelig og dypt fascinerende også. Men det er ikke bare vitenskapelige, men også spirituelle tradisjoner som viser lignende temaer. For eksempel hinduismens Upanishad snakker om en enhet i sinnet og verden. Mens i buddhismen lærer de om en uatskillelig enhet av alt i selve livet. Også i kristendommen vises det en inkarnasjon av det guddommelige i menneskets livsform. Og det viser på en ubrytelig forbindelse mellom det åndelige og det materielle. Så at det finnes en mulighet for et uttrykk av det åndelige i det materielle. Så disse perspektivene, selv om de er helt forskjellige, peker alle på en universell sannhet som alle forteller at vi alle er en del av en større helhet. Og disse eksempler forteller også at våre handlinger, våre tanker, våre følelser er ikke isolerte hendelser, men krysninger i en endeløs kosmisk dam som påvirker helheten på måter vi knapt kan forstå. Og vi sa allerede at en forståelse av dette er allerede transformerende, fordi en slik forståelse vil oppfordre oss å leve med større oppmerksomhet og ansvar. Fordi hver beslutning, hver handling av vennlighet og hver streven etter kjærlighetsbasert kunnskap bidrar nemlig til en endring i bildeveven av livet. Så vi kan alltid lure på hvordan vi vever bildet. Og for å forklare det må vi ta et skritt i en ny retning og si at vi i det gyllene rosekorset ofte sier at vi mennesker er templer med tre helligdommer. Og da snakker vi om hjertet, vi snakker om hodet, og vi snakker om handlingslivet som tre forskjellige helligdommer som vi bærer inn i oss som et tempelsystem, som det mikrokosmos som vi begynte med. I våre hjertets helligdom finner vi rom for den altforbindende åndelige gnisten, den indre solen og dette indre livet som ligger der. Og gjennom denne åndelige solens varme stralinger åpner vi våre hjerter. Og vi åpner våre hjerter i en absolutt kjærlighet og i en absolutt medfølelse. Og vi får i hjertets varme, en forståelse av at gleden ved andres frihet og deres lidelse og undertrykkelse er samtidig dypt knyttet til tilstanden i vårt eget hjerte. Vi kan se gjennom den kjærligheten som vi bærer i hjertet at vi har ansvar for vårt eget hjerte, fordi den har en veldig stor påvirkning på alt som skjer rundt oss.
Og så slik kommer vi til en tempelrenselse, selvsagt. Renses av hjertet. I vårt synshelligdom, i vår hodehelligdom, kan vi da også kognitivt forstå behovet for en harmonisk og kjærlighetsbasert enhet i det mangfoldige skaperverket. Og vi kan da bli medvirkende komponenter i dette. Vi kan gjennom en hjertebasert forståelse se klart og tydelig hvilke ansvar vi bærer for oss selv, som vi bærer for andre og for planeten og for menneskeheten. Så vi kan forstå det, og så vi kan da komme til livets helligdom. Fordi i livets helligdom, det tredje, som er egentlig kroppen i sin aktive tilstand, i livets helligdom finner vi da endringer i vårt handlingsliv, som blir da hjertebasert. Så vi kommer til hjertebaserte forståelse som bringer oss hjertebaserte handlinger. Og slik er denne fornyelsen, er denne kraft som kommer fra den indre solen til en eksistens på alle nivåer. Så det kommer inn i veven. Det kommer inn i denne veven på alle eksistensnivåer. Og når vi er bevisste på dette, da innser vi at vi er en intimt del av denne veven. Og fra dette perspektivet kan vi se en ny realitet. Vi blir da vitner av en eksistens, av en helhet som ligger bak alt, og som er samtidig senteret i alt og av alt. Og når vi ser denne sammenhengen i dette lyset, da følger vi automatisk den guddommelige planen som ligger bak alt. Vi blir da nye bevisste medskapere i et stadig utfoldende kosmos, der vi er forent i vår mangfold. Og vi kan forstå med dette at hver følelse, hver tanke og hver handling vi har, at det har dermed også en påvirkning på alt liv. Så, og med dette vil vi mest sannsynlig lure på hvordan vi kan bli til en positiv innflytelse i det store vevet. Fordi alt vi gjør, har sin innvirkning, påvirkning. Og svaret ligger i en absolutt enkelhet. Og den finnes i vår søken etter indre stillhet. Vi trenger nemlig en stillhet der vårt guddommelige delen, vår indre sol vi snakket om, begynner å resonnere med den opprinnelige åndelige solen som ligger i allting. Det er nemlig i stillhet at den begynner å pulsere. At den begynner å vibrere i oss. Og da er det fra det samme stillheten at vi blir sakte, men sikkert transformert. Og mens vi transformerer, bringer vi også noe av disse transformative impulser, noe av disse lysimpulser, solsimpulser, som ligger i bunnen av all ting. Vi bringer disse impulser inn i veven. Disse blir på en måte overført til en verden som er i transformasjon, og vi hjelper gjennom vår egen transformasjon verdens transformasjon. Og ettersom lyset sprer seg i vårt vesen gjennom denne stillheten, finnes en forandring sted i oss. Og det som skjer da, er at vi blir mer og mer et kar, beholder av dette lyset, og da er det gjennom oss at verden mottar dette lyset. Gjennom vår
våra handlingar och så, våra känslor. Genom, speciellt genom vår stilla, tysta tillstedeværelse. Och i detta ena lyset som strålar i hjärtat känner vi inte bara väven som ett koncept. Men vi ser en högre verklighet som ligger bak allt. Och när vi ser detta, så fort att vi ser detta, så fort att vi är bevisst av detta, då blir vi lyftet i en tillstånd som går långt utöver våra nuvarande tunga former, våra tunga tillstånd som vi kan hamna i. Den lyfter oss helt till en harmoni som genomsyrar hela existensen. Och detta är en verklighet till enhet. Detta är en verklighet av fylde. Det är en verklighet som visar oss också att vi har ett ansvar. Vi har ett ansvar för det vi är ett. Vi är knutet samman. Och visst, vi står i detta lyset djupt inifrån som en grupp sökande människor som vi också är i det gyllene rosa korset som en grupp sökande människor. Det som sker där är att en stor impuls kan reisa genom hela existensstrukturen som då leder vår världen i en riktning av enhet och fred. När vi står samman i denna ilden, då blir den ilden kraftigare. Och visst vi blir transformerat i denna ilden, då blir denna ilden ännu kraftigare. Och slik har denna ilden en större inverkning på allt som sker i hela världen. Och förstå detta visar självsagt att vår egen andliga frigöring är sammanvävd med hela världen. Alltså med hela kosmos. Det betyder att vårt individuella skritt mot upplysning är inte bara en personlig triumf, men att vårt inre skritt ger genklang genom hela universet och att detta hjälper till en kollektiv frigöring av hela vår existens. Och allerede vet och biter detta bärer vi ett nytt princip i oss. Och visst vi igenkänner detta, då är vi vittner, då är vi bärare av detta principet. Det är oundgängligt. Och det visar oss att vi inte är ensamma vandrare på en väldigt exklusiv andlig söken, men att vi är essentiella elementer i ett stort sammankopplat kosmiskt ramverk. Det understryker att när vi söker vår egen andliga frihet, att vi bidrar till en universell uppvakning, hvorvidt vi uppfyller det sannaste andliga skepnad, nämligen att vara celler i en enhet av evig frihet. Och allt vi tränger är att vara fri och vara människa. Och vara där för en människohet som är i desperat nöd. Att vi är där i en stilla förbindelse med den eviga skilden genom vår djupaste längsel. För visst vi är förbundet med världen, med världens lidelser genom vår djupaste längsel för frihet, absolut frihet för oss själva och andra, då blir vi på en måte en öppen dörr för den frihet som kan strömma in i denna världen. Och det är i denna längslan att våra hjärtan öppnar sig. Det är i denna längslan att detta lyset bidrar att välla upp från stillheten. Och i stillhetens spegel kan vi då se
wat de eis om hindere scheiligheten til sannheten i oss. Og hva det er vi må gjøre, eller hva vi må la være, slik at våre egen individuelle veier og verdens vei, og egentlig hele universets vei, blir rettet opp. At det blir rettet opp i denne kjærlighetens fulle utstråling. Og vi ønsker fra det aller dypeste stedet i våre hjerter at deres egne veier vil bli opplyst av det strålende lyset fra den indre gnostiske solen, og at du også vil finne din egen plass i det varme og trøstende evige lyset.